Disipler sendes ut, den barmhjertige samaritanen. Jesus utpekte 72 disipler og sendte dem ut foran seg, to og to, til hver by og hvert sted som han selv skulle besøke. Og han sa til dem, «Høsten er stor. Be derfor høstens herre sende ut arbeidere for å høste inn grøden hans. Gå av sted. Jeg sender dere som lam blant ulver. Ta ikke med dere pengepung, ikke veske og ikke sko. Stans ikke på veien for å hilse på folk. Men når dere kommer inn i et hus, skal dere først si, «Fred være med dette hjemmet». Og bor det et fredens menneske der, skal freden deres hvile over ham. Helbred de syke der og si, «Guds rike er kommet nær til dere». De 72 kom glade tilbake og sa, «Herre, til og med de onde åndene er lydige når vi nevner ditt navn». Da sa han til dem, «Jeg så Satan falle ned fra himmelen som et lyn. Ja, jeg har gitt dere makt til å tråkke på slanger og skorpioner og makt over alt fiendens velde. Ingenting skal skade dere. Og likevel, gled dere ikke over at åndene lyder dere, men gled dere over at navnene deres er blitt innskrevet i himmelen». I samme stund jublet Jesus i den hellige ånden og sa, «Jeg priser deg, Far, himmelens og jordens Herre, fordi du har skjult dette for vise og forstandige, men åpenbart det for umyndige små. Ja, Far, for dette var din gode vilje. Alt har min Far overgitt til meg. Ingen vet hvem sønnen er, unntatt Faderen, og ingen vet hvem Faderen er, unntatt sønnen, og den som sønnen vil åpenbare det for.» Da de var alene, vendte han seg til disiplene og sa, «Salige er de øynene som ser det dere ser. For jeg sier dere, mange profeter og konger ville gjerne se det som dere ser, men fikk ikke se det. Og høre det som dere ser, men fikk ikke høre det.» Da sto en lovkyndig fram og ville sette Jesus på prøve. «Mester», sa han, «hva skal jeg gjøre for å arve evig liv?» «Hva står skrevet i loven?» sa Jesus. «Hvordan leser du?» Han svarte, «Du skal elske Herren din Gud av hele ditt hjerte og av hele din sjel og av all din kraft og av all din forstand og din neste som deg selv.» Da sa Jesus, «Du svarte rett. Gjør det, så skal du leve.» Men han ville rettferdiggjøre seg selv og spurte Jesus, «Hvem er så min neste?» Jesus tok dette opp og sa, «En mann var på vei fra Jerusalem ned til Jeriko. Da falt han i hendene på røvere. De rev klærne av ham, skamslo ham og lot ham ligge der halvdød. Nå traff det seg slik at en prest kom samme vei. Han så ham, men gikk utenom og forbi. Det samme gjorde en levitt. Han kom, så mannen og gikk rett forbi. Men en samaritan som var på reise kom også dit hvor han lå, og da han fikk se ham, fikk han inderlig medfølelse med ham. Han gikk bort til ham, helte olje og vin på sårene hans og forbandt dem. Så løftet han mannen opp på eselet sitt, tok ham med til et herberge og pleiet ham. Neste morgen tok han frem 2 denarer, ga dem til verten og sa, «Sørg godt for ham, og må du legge ut mer, skal jeg betale deg når jeg kommer tilbake.» Hvem av disse 3 synes du nå viste seg som neste for ham som ble overfalt av røvere? Han svarte, «Den som viste barmhjertighet mot ham.» Da sa Jesus, «Gå du og gjør som han.»